Oppgave 3. Der dreier det seg om derivasjon. Anta at f av x er strukturfunksjon, er funksjon, og skriv ned kjerneregelen. Da skal jeg ta og skrive ned kjerneregelen. Kjerneregel. Og kan jeg skrive det på to forskjellige måter? Vi kan gjerne skrive det på differensialform eller vanlig form. La meg bare skrive det på differensialform nå. Hvis du har en funksjon, det er f av x, dx, skal du derivere f av x med hensyn på x, da er det samme som at vi deriverer den forenkla funksjonen gange kjern. Dette er kjerneregelen, og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet: hvilken side i formelsamlinga står den funksjonen der? Gi meg et sidetall, for det er det den formelsamlinga dere har lov å ha med på eksamen. Side 49. Side 49 i formelsamling. Saml. Der står dette. Nå har jeg veldig lyst å skrive den kjerneregelen der på en annen måte, nemlig at f derivert av x, det er lik pam-pam derivert ganger pam-pam derivert. Og med pam-pam så mener jeg her faktisk strukturfunksjon, eller en forenklet funksjon. Strukturfunksjon. Og her er det kjernen. Så kjerneregel sier er at vi først skal ta og derivere strukturfunksjonen, eller en forenklet funksjon om du vil, den her, og deretter gange med derivert av kjernen. Og her har vi nesten fått en gratisoppgave på eksamen, fordi at her var det bare å slå opp på side 49 i formelsamlinga og skrive ned kjerneregelen. Men det som er bra som en huskeregel, at kjerneregelen sier at du skal først ta strukturfunksjonen og derivere den, eller en forenklet versjon, og så derivere kjernen. Dette er mye teori, så la oss se på et eksempel B, som er: f av x. F av x er lik 6 delt på 3x i andre pluss 1 i tredje. La oss se på den forenklede hovedstrukturen, hovedlinjen i denne funksjonen. Altså strukturfunksjonen, eller den forenklede funksjonen, som vi bruker å kalle g av u. Hva er det som er hovedstrukturen her? Det er 6 delt på bam, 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 oppe i det tredje. Så hovedstrukturen her er egentlig bare 6 delt på et eller annet lureri i tredje. Der det lureriet er hvor u, og hva må da u være for at dette skal være likt? Det må være 3x i andre pluss 1. Da har vi funnet strukturfunksjonen, og vi har funnet kjernen. Så da har vi det vi trenger, og vi lukter at dette her er kjerneregelen, fordi at det å forenkle en funksjon, slik at vi bare får strukturen, da har vi en eller annen kjerne. Og kjernen i dette tilfellet er 3x i andre pluss 1. Hvilket triks og hvilke omskriving vil jeg gjøre her for å få vekk den brøkken? Kjellertrikset. Og kjelleren kan vi bare gå opp og ned fra.
Og her vi I kjelleren, og vi vil opp. Det lov. Men hvordan pris må vi betale for å få den der opp, opp av kjelleren? Legge på minus der. Ja, legge på minus. Så det her det samme som 6 ganger U oppe I minus 3. Og grunnen til at jeg gjør det her, at da det her de vanlige derivasjonsreglene som vi kan bruke. Og med vanlige derivasjonsregler, så mener jeg at om vi har en funksjon f av x som a ganger x oppe I Nils, hva den derivert av det her? Oppe I det. Ja. Dette her det jeg kaller vanlig derivasjonsregel. For nå kan jeg bruke kjerneregelen på det her. Som sier det at f derivert av x lik strukturen derivert gange kjernderivert. Eller skrevet litt på den formen der. Det altså strukturen derivert kjernderivert. Og hva kjernen? Kjernen 6 ganger u I minus 3. Og nei, strukturfunksjonen det her, og kjernen som sådan det der. Og nå kan vi starte deriveringen vår. Når vi deriverer den her, hvordan regel skal vi bruke da? Den vanlige. For det jo helt vanlig det. Vanlig derivasjon. Og da, 6'eren blir jo der, og da går minus 3 ned. Gange u oppøyd I. Minus 3. Minus 1. Hvorfor tror dere jeg har tatt en kunstpause nå? Ja, parentes, ja. Hvor skal parentesen være her? Der må vi ha parentes. I'm sorry, Henry. You have no choice. Her har du ikke et valg. Her må du ha parentes. På grunn av minusen. Ok. Og så har jeg parentes igjen, så deriverer jeg den her, og da får jeg 3 ganger 2 ganger x pluss 0. For den deriverte av 1, deriverte av en konstant, er 0. En flat konstant funksjon har ingen bratthet. 0 bratthet, det flat. Lik. La meg fortsette sånn. Skal vi se. 3 ganger 2 6. Ganger 3 18. Ganger 6 108. 108. Og skal det være pluss eller minus 108? Minus. Bra. Minus 108. Og da spørsmålet. I samle alle familiemedlemmer I en puff og en smell. Og tall I samme familie. X I egen familie, og X I andre en egen familie. Så familiemedlemmer samlet I. Det lov å skrive 6 ganger 3 ganger 3 ganger 2, men hvorfor ikke samle det? De I familie. 108. U-en sin egen familie, og det blir U oppøyd I minus 4. Og den X-en der må vi ikke glemme. Så det blir sånn. Hva gjør vi nå da? Vi ferdige nå? Skal vi sette et solstrek her, eller? Hvorfor ikke?
Jo, vi må sette inn for u. Fordi at venstre side her en funksjon av x, og da må også høyre side være en funksjon av x. Men før vi gjør det, så har vi gjort en liten annen ting i. At det står minus der, hva det betyr? Nå vil jeg gå ned igjen i kjelleren, akkurat sånn som du sier. Fordi at den minusen står der, så vil jeg gå ned igjen i kjelleren, og som sagt, det lov å gå både opp og ned av kjelleren. Det lov å gå begge veier. Og nå vil jeg gå ned i kjelleren, fordi at det en minus der. Mens disse her jo i toppetasjen, så de jo der på vanlig måte, minus 108 ganger x delt på u i fjerde. Og så setter jeg inn bare for u nå, for jeg vil ikke ha noe u her. Jeg vil ha bare x-avhengighet. Oppe i fjerde, og det 3x i andre pluss 1. To strek bak, to strek foran. Spørsmål? Spørsmål til oppgave B. Fem x i andre pluss 4. Kvadratrota, det bare en overhipp måte å skrive hva for noe på. Det helt riktig. Det opphøyd i en halv, ja. Det bare en overhipp måte å skrive pam, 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 opphøyd i en halv på. Hva slags struktur har denne funksjonen? Eller forenklet funksjonen, om du vil. Hva liksom hovedstrukturen i dette her? Det jo pam, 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 opphøyd i en halv. Det hovedstrukturen her. Så hvis vi ser bort fra alle detaljene her, så ser vi at hovedstrukturen, de store linjene, skal jeg til å si, bare pam, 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 opphøyd i en halv. Der pam, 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 hva for noe? Bra. 5x i andre pluss 4. Det rett. Hvis vi kaller dette strukturfunksjon, hva vil dere kalle dette her? Hvis dette strukturfunksjon, hva vil dere kalle dette? Det kjernen, ja. Og når vi har en funksjon som vi har skrevet på en forenklet måte, og der vi har en kjerne, hvordan derivasjonsregel vil dere foreslå at vi bruker da? Når vi har en kjerne og skal derivere en funksjon som har en forenklet funksjon og en kjerne, hvilken derivasjonsregel foreslår dere vi bruker da?
kjerneregelen. Når vi har en funksjon med en kjerne, så kan vi bruke kjerneregelen. Vi må også bruke den vanlige regelen, men først må vi bruke kjerneregelen. Du ser at vi bruker flere regler samtidig. Men hovedderivasjonsregelen det her. Og så for å regne ut de konkrete her igjen, så må vi bruke den vanlige. Men for å få det overordnet derivasjonen, på en måte, da bruker vi dette her. Siden vi introduserer en kjerne, da ligger det kort at vi bruker kjerneregelen. Og kjerneregelen sier at hvis vi skal derivere f, så det samme som å derivere strukturen g av u gange kjernederivert u-derivert. Med andre ord, dette det samme som den derivert gange den derivert. Altså, vi skal ta strukturfunksjonen og derivere den, og så skal vi gange det med kjernen og derivere kjernen. Det det kjerneregelen sier. Strukturderivert gange kjernederivert. Strukturderivert gange kjernederivert. Hva strukturfunksjonen da? Uoppøyd i en halv, ja. Og hva kjernen? 5x i andre pluss 4. Og nå kommer vi til det steget at vi skal bruke den vanlige reglene. For nå vi i posisjon til å bruke den vanlige reglene som jeg skrev her i stammen som jeg visket ut. Og hva den vanlige reglene når vi skal derivere den her? En halv gange u oppøyd i en halv minus 1 gange parentes og så 5 gange 2 gange x oppøyd i 2 minus 1 pluss 0. Bra. Er lik. Lik. Hva en halv gange u oppøyd i? Hva det her blir da? U oppøyd i? U oppøyd i? Minus en halv, ja. En halv minus en. Right? En halv minus en er minus en halv. Så det blir der. Og det her blir jo... Og se her nå. Ser vi noe her? Vi har en toer i kjeller. Og vi har en toer i toppetasjen. Hva skjer? Toeren kansellerer. For den ene i kjelleren, og den andre i toppetasjen. Borte. Kansellerer. Bra. Hva så overlever her da? Da kan vi bare litt... Oi, sant. Enda litt lurere. Kan vi se hva som overlever? Hva som overlever her da? Den overlever. Right? Og det blir bare u oppøyd i minus en halv. Femmeren overlever, ikke sant? Den kansellerer ikke. X-en da overlever den. Ja. U oppøyd i minus en halv, 5 ganger x. Vi ferdige? To strekker under svaret. Hvorfor ikke? Ja, vi kan gå den ned i kjelleren igjen og ta en omvendt kjellerregel og gå ned i kjelleren, for det er lov å gå ned.
Begge veier er lov. Og minus der betyr gå i kjelleren. Og da man 5x der nå, de i samme etasje. Så da blir det 5 ganger x delt på u opphøyd i en halv. Ja, skal vi sette 2 strøk under svaret her? Er det greit? Det kan vi kanskje gjøre, men jeg har ikke vel gjort det. Hvorfor ikke? For venstre side her er en funksjon av x. Og her da, her har vi blandet både x'a og... Ja. Vi må sette inn for u, ja. La oss gjøre det, da. Ja, 5x, den må vi bare drasse med. Og så opphøyd i en halv. Og hva u, da? Ja, men da har vi fått 10 delt på 2. Og hva 10 delt på 2? Hadde fått rett på det, men hva 10 delt på 2? Ja. Så du, hvis du ikke har tatt bort toren her, så har det vært greit for så vidt, men det hadde vært en liten prikk med rødpanna. En liten prikk hadde det vært. Men det er riktig, altså. Men 10 delt på 2, det er 5, og da skriver vi 5. Det her er svaret. Kan vi skrive det her på en annen måte? Hva er opphøyd i en halv for noe? Kvadratrot, så hvis vi vil, men det kan ikke velge da. Hvis dere vil, så kan dere skrive 5 ganger x delt på kvadratrota av 5x i andre pluss 4. Kan dere velge. Nei. Hva er forskjellen på oppgave C og D? Klaus og David, hva er forskjellen på de to oppgavene? Det er riktig. Jeg skal si det høyt så alle hører det. Men før jeg sier det høyt så alle hører det, så vil jeg spørre spørsmålet. Hva slags usynlig tall er det som står her? 2, ja. Slik at det er usynlige toeren som står der. Nei, der var det. Den usynlige toeren som står her, det betyr opphøyd i en halv. Men når det ikke står en toer der, når det står et tall der, for eksempel 3, hva får vi her da? En tredjedel, ja. En tredjedel. En tredjedel. En tredjedel. Så det blir pottelikt, bare at i stedet for en halv, så blir det en tredjedel. Ja.